Et annet problem der oppe, da jeg bare skulle rense adressen min forleden. På bokstavveien rens på timen, tenker jeg, det er jo helt genialt. Kom inn med adressen, sier jeg, jeg skal rense den. Ja, du kan komme inn neste onsdag. Han er jo sørlending da, eller et eller annet. Sitter med meg adressen og går ut igjen og ser på skiltet, rens på timen, ok, sier jeg ikke. Jeg sitter jo ut i hvert fall, så går inn og skal rense den adressen. Ja, neste onsdag. Hun står jo rens på timen. Ja. Men så renser han på en time da, for helvete, sier jeg. Ja, men den timen er det neste onsdag. Det er sånn. Ok, litt sært, synes jeg. Men her er det antagelig så det reklamefolk da, klekt ut et eller annet jævlig fengende slag. Og det handler om løken. Rens på timen, det kjøper folk liksom, ja. Og det irriterer meg med sånn reklamefolk. Smilsjokoladen, skapt til å deles. Hvor mange biter er det i en smilsjokolade? 13, det er et primtal for helvete! Det kan jo ikke deles med noe som helst annet enn seg selv, sant? Altså. Faen, altså, har funnet på det, da?